Hei, jeg heter Jonas og er studentambassadør. I dag skal jeg vise dere campuset på det samfunnsvitenskapelige fakultetet, som ligger rett bak meg her nå. Jeg skal også vise dere gule huset der borte, som er studenthuset Ulrikke Pihls hus. Og jeg skal ta dere med bort på SV-biblioteket. Da står vi utenfor SV-biblioteket. Her kan du lese på stillesaler eller jobbe i grupper, og du kan leie bøker. Da har vi kommet innenfor det samfunnsvitenskapelige fakultetet, eller SV-bygget. Her finner du seminarrom, auditorium, SV-kaféen og informasjonssenteret. Det er også en ganske fin kafé på SV-bygget, hvor du kan kjøpe diverse kaffe og drikke og mat. Her på SV-campuset så har vi vår egen studentbar, som heter Diskuterbar, som ligger her. Hello. Og nå skal vi ta en tur inn og se. Vi har sannsynligvis det koseligste studenthuset i Bergen, eller i hvert fall på campus. Her på UPIL så kan du sitte på stille lesesaler. Eller om du liker å diskutere og drøfte i grupper, kan du heller sitte på seminarrom eller større grupperom som vi finner her. Nå skal jeg ta dere med opp på studentsenteret, men på veien opp ser vi flere av UB sine flotte bygninger. På vei opp mot studentsenteret finner vi også Museihagen og Universitetsmuseet. Her på studentsenteret finner du det meste du trenger som student. Her har vi Trene sammen. Du finner Spise sammen, som er kaféen vår. Her finner du også diverse studentorganisasjoner. Du finner pensumbøker hos bokhandleren. Og der oppe finner du kortsenteret, hvor du fikser studentbevis til studentstart. Rett her nede på MediaCity deler mediestudentene våre lokaler med noen av de største nyhetsbedriftene i Norge. Sånn, da håper jeg du har fått litt oversikt over campus. Så ønsker jeg velkommen til oss, og masse lykke til med studiestart.